Skottering har jeg aldri hørt om før. Jeg visste ikke at folk drev og kledde seg ut og trashet andres bryllup. Men så fikk jeg beskjed om at man må stikke løpet en time, da, så det blir jo ikke så lenge. Vi går jo oppover stien her, da. Det er jo bekkmørkt. Kluet tror jeg er jo egentlig at det skal komme som en overraskelse. Så jeg tror de hørte oss langt ned i veiene, for å være helt ærlig. Skotte, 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 skotte. Og så kom vi oss endelig til det der bryllupet til slutt, da. Nei! Det var jo helt utrolig merkelig opplegg, da, å krasje et bryllup. Så midt under all fest og kos, liksom, og høytidelighet. Gratulerer! Tusen takk! Tusen takk! Gratulerer så mye. Petter, forresten. Jeg er Lote. Jeg er Lote. Jeg var med. Du får gå og hilse litt, Lina. Stemning, det virker som folk synes det er ok at vi kommer. Får et større glass? Så det er ikke vann? Nei, nei, du gal. Det kom jo til og med andre skottere som ikke vi kjenner. De banket jo på med noen skumle masker, og det var alt fra The Joker til djevelen, tror jeg, og det var alt mulig greier. Men det er en tradisjon her i Odda eller i Hardanger-området. Jeg tror egentlig det er sånn, kanskje en skuffelse i et bryllup hvis det ikke blir en sånn skottring, da. Du har snu deg også. Jeg har to par som vinner. Det ene par er sjeik med frue. Nå blir det et par til. Og det blir Randi og Leif Einar. Nei. Brudgommen annonserte at det var Lote og Randi som vant. Og Leif var ikke akkurat sen med å gå bort og skulle ta all heder og ære, og ikke minst den der ølflasken. Da. Og så vant vi faktisk. Det var jo helt utrolig. Jeg hadde ikke forventet det. Da gratulerer så mye til brudeparet, da.